Da skal vi lage brødpudding. Brødpudding en veldig enkel dessert å lage. Man trenger melk, egg, sukker, rosiner, loff eller sukkerbrød. Vi bruker sukkerbrød I dag. Det man enkelt og greit gjør, man lager først blandingen som gjør at brødpuddingen skal sette seg. Det samme ingredienser som I en karamellpudding, minus vaniljestang. Så vi tar melk, egg og sukker. Kjører det godt sammen. Også det veldig godt å smake denne blandingen her med noe sprit eller brennvin av noe slag. Whisky for eksempel veldig godt til den her. Sånn. Så har vi en brødform som vi smører godt. Så legger vi lagvis Først brød. Tett ganske tett, men ikke alt for tett. Så heller vi litt smete over. Og så har vi på litt rosiner. Så gjentar vi prosessen, helt til vi fylt opp formen, eller vi tomme for brød eller eggestand. Da tar vi og dytter brødene litt nedi, slik at det blir godt dekket av væske. Når det gjort, så topper vi med litt sukker. Det gjør vi for at det skal få en fin karamellisert hinne når vi baker den I ovnen. Sånn. Da hiver vi den I ovnen på 160 grader I cirka en halvtimes tid, til hele puddingen har satt seg og det ikke noe flytende væske igjen.